Føler du at du ikke får nok oppmerksomhet på digitale møter? Drømmer du om å få være mer i fokus på Microsoft Teams? Da er du heldig. For med den nye rampelysfunksjonen i Microsoft Teams kan du forsikre deg om at du alltid får den største plassen på skjermen og alles oppmerksomhet. Ikke gå glipp av dette tipset. Følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du bruker rampelysfunksjonen i Microsoft Teams. Da kan du styre og fremheve hvem av videodeltakerne som skal vises på videofeeden som alle møtedeltakerne ser på. Det betyr at du som presentatør kan i større grad styre hvem som skal vises og hva deltakerne skal se under møtet. En smart metode for å bruke individuell videofeed som alle deltakerne kan se under Teams-møtet for å skape fokus og gjøre møtet bedre. Supert for møtearrangører og lærere som ønsker å ha mer kontroll over hva deltakerne ser på. Microsoft kaller denne funksjonen for Spotlight og har fått det norske navnet sett i rampelyset når du skal aktivere den i Microsoft Teams. Spotlight-funksjonen i Teams aktiveres bare med noen få klikk og er enkel å bruke. Bare se her. Du kan starte med å åpne opp Teams-klienten din. I dette eksempelet har jeg fått med meg Anne-Karine fra hjemmekontoret og Alexander fra kundesenteret til å hjelpe meg. I møtet kan du se videofeed av alle slik du er vant til. La oss teste ut spotlight-effekten først på Anne-Karine. Alt du trenger å gjøre er å høyreklikke på hennes videofeed slik som dette og velge «Sett i rampelys». Nå vil Anne-Karine automatisk plasseres på hovedskjermen til alle deltakerne, slik som dette. Som du kan se vil videofeeden til Anne-Karine ta over det meste av skjermbildet og rampelyset. Legg merke til symbolet ved navnet hennes her nede til venstre på skjermen. Det markerer at hun har blitt utvalgt til Spotlight-modus. Dette kan du også bruke til å deaktivere Spotlight-funksjonen på den aktive videofeeden. Her kan du bare velge de tre prikkene slik som dette og klikke på «Fjern fra rampelyset». Et annet alternativ er å høyreklikke på videofeeden igjen, og velge «Fjern fra rampelyset». Tøft, ikke sant? Ønsker du selv å komme i rampelyset, finnes det en lur måte å aktivere spotlight-funksjonen på som du bør få med deg. Gå inn på deltakerlisten i møtet her, og høyreklikk på deg selv, og klikk så på «Sett i rampelys». Her kan du tydelig se at du er satt i rampelys. Du får spotlight-symbolet ved siden av navnet ditt på listen over møtedeltakerne. Det samme symbolet kan du også se på videofeeden av deg selv her. Og her oppe øverst i Teams får du beskjed om at du er i rampelyset, og at din video er uthevet for alle på møtet. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår. Vi har ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.